I Stavern, og vi har Jarl Goli og Kim Fairchild på besøk. Velkommen til dere. Takk. Her skal dere være de neste to ukene, for dere hadde premiere på showet deres på søndag. Og det ble totalslaktet i lokalavisa. Ja, fortjent. Jeg fikk som fortjent slakt, så jeg må skjerpe meg. Nå må jeg vise at jeg skuespiller. Kim og alle de andre, heldigvis, de fikk hederlig og god omtale. Dessverre så glemte jo journalisten noen faktaopplysninger, som jeg synes også burde ha kommet fram. I første akt så har vi faktisk fem urfremføringer. Og tre av de urfremføringene er skrevet og håndtert både sanglig og skriftlig fra Kim Fairchild. Joakim Svensen, som vår musiker, har også to urfremføringer i første akt. Der i Stavern det skjer er en låt som allerede ligger ute, og Når himmelen griner. Og undertegnede glemte selvfølgelig låta, som jeg selv har skrevet teksten til, Når himmelen griner. Den er på plass på onsdag. Og Wildenvei var også faktisk tekstbidragsyter til en av mine monologer i første akt. Så at jeg skal få æren for å ha skrevet forestillingen, det er nok en ære jeg ikke bør ta på meg. Og det her har nok journalisten også rett i. Så derfor, jeg må bare skjerpe meg, og så gi gjerne, og vi gleder oss til onsdag. Hvordan går sånn kritikk inn på dere? Nei, altså, jeg har jo vært i bransjen i 25 år. Så jeg tar jo alt med en klype salt. Altså, jeg må jo gjøre jobben uansett, hva som står i avisen. Altså, jeg kan ikke la det gå inn på meg. Jeg leser jo knapt nok kritikker da, før jeg er ferdig med det jeg skal gjøre. Så jeg har faktisk ikke lest kritikken. De sier det er terningkast 2, det stemmer vel det? Portveien 2. Ja, men jeg har jo vært i Stavern i 11 år og spilt, og publikum har kommet på alt jeg har gjort. Og jeg overlater til publikum i Stavern. Jeg stoler på de, jeg, så får de komme og avgjøre selv. Så fikk vel du ganske positiv tilbakemelding inn i dette her også? Ja, veldig. Ja. Det sier så. Jeg har ikke lest det. Altså, det som står i kritikken er jo at man kanskje hadde en forventning om at jeg skulle fremtre som Jarl fra Portveien 2. Portveien 2 var jo noe jeg gjorde i 85, for 30 år siden. Og det har en bakgrunn at jeg drar til Stavern og vil tilbake igjen til Stavern, fordi i mange år av mitt liv så har jeg vært i helt, hadde ikke vært i stand til å stå på en scene og fremføre en tekst overhodet. Og mitt møte med Vestfold, på den tiden av livet mitt, hvor det var faktisk ganske mørkt, så var det Stavern jeg fikk møte havet, og det var der jeg fikk møte en ny mulighet ved å sette ei tresnekke på vannet og tøffe opp til Tønsberg. Og de årene der var ganske tøffe, og nå har jeg lyst til å gi tilbake og si takk for sist. Nå har jeg med meg noen av Norges beste artister, og vi skal gi en god sommeropplevelse. De som var til stede på premieren, det var stappa fullt, det var latter, det var stående applaus, det var stor jubel. Og vi har alltid et forbedringspotensial, og vi må faktisk ta kritikken på alvor. Jeg er enig i veldig mye av det som han sa, men jeg er uenig i at den forventningen om at jeg skulle bare være Jarl fra Portveien 2, det må dere akseptere. Det har skjedd noe med meg og mitt liv de siste 30 årene, og jeg vil fortelle en historie om det hele mennesket. Ikke bare det som er stigmatisert og som vi bare ser på utsiden, som enten i lakk og lær, eller bare sur og sær, eller bare fra Portveien, eller ditt og datt. Altså, vi prøver å gå litt dypere og stikke litt dypere. Men er det sånn at man må slite hele livet med det, at man har en karakter som er blitt så godt kjent at folk nekter å gi slipp på den i alt? Ja, det er en del av en balanse. Og jeg har jo med meg Jarl i Portveien her. Jeg synger jo sanger fra Portveien. Jeg bruker jo faktisk mye av forestillingen på slutten av annen akt til å formidle noe om hvorfor jeg nettopp drar til Stavern. Så han er jo der. Jeg vet ikke om anmelderen var der da, men uansett, han er jo med. Ta en potet der også med. Hysj, kan du høre her med. Tore Trost, alt er med. Men jeg har satt det i en sammenheng. Fordi vi har faktisk et budskap. Kim og jeg er litt stolte, for vi representerer da gulvet, folket på gulvet. Vi er hotellansatte. Vi har denne winning spirit, never give up, kom igjen, vi skal også vise at vi har trøkk. Vi trøkker til i forhold til 22. juli-problematikken, vi trøkker til i forhold til politikere som nå er på valgkamp, uansett hvilket parti vi snakker om. Vi trøkker litt til i forhold til den selvopptattheten som på en måte preger oss stort sett hver gang vi skal få lov til å uttale oss. Så denne forestillingen handler om ansatte på et hotell, men den handler også om faktisk ansatte på livets hotell.
Og da blir det litt større og litt vanskeligere. Så må jeg prøve å skjerpe meg og huske teksten og være på plass og gjøre jobben min. For jeg var faktisk ikke bra nok. Så takk skal du ha for kritikken. I will be back. Det sånn det. Det skal jo også sies her. Dere har jo vært i Noresund og så øvd inn dette her. Så dere kommer jo til Stavern rett i forkant av premieren. Og, samme dag. Ja, dere rakk vel ikke å kjøre gjennom veldig mye før dere skulle stå på scenen? Nei, altså, men sånn er det. Altså, det å være artist og det å jobbe i sommershow, det er, altså, folk tror det er litt sånn Hollywood-faktor. Det er det ikke. La meg få presisere det. Det er hardt arbeid fra dag en til siste dag. Ja. Man gjør alt selv. Man må ta de viktige telefonene, man må rigge stoler og lys, og lyd må på plass. Og det er hardt arbeid hele tiden. I det hele tatt rydder lokalet for festen kvelden først. Ja, det er det sommer betyr for oss. Det er det sommershow betyr for oss. Det er hard jobbing. Det er da vi jobber hardest i året, faktisk. Så mens alle andre går rundt og soler seg og er glad, jeg trenger ikke sole meg, så det er ikke så veldig problematisk for meg. Men da jobber vi. Ja. Da står vi på. Og vi må uansett levere. Uansett omstendigheter så må vi bare levere når publikum er der. Da er sjefen på plass. Da må vi levere, og da må vi gi gjerne. Og jeg har ingen unnskyldning. Vi skal gi enda bedre forestilling på onsdag. Og skjerpe oss enda mer. Og da er lyden på plass, da er vi alle på plass mentalt. Og vi gleder oss, og vi har kanskje da til og med fått litt mat og er ikke sultne. Så da skal vi bare gi gjerne vi. Men nå skal det også sies at denne anmelderen, altså det er jo én person. Det var jo noen flere i salen der. Ja. Hvordan var tilbakemeldingen, og hvordan var energien fra publikum? Det var fantastisk. Sånn som det alltid er i Stavern. I Stavern er det alltid sånn. Her er det fantastiske folk. De kom og hilste, og de støttet oss og sa stå på. Vi prøvde jo. Jeg hadde jo en drøm om at vi skulle få kjøre hele forestillingen uten applaus. Men det nytter ikke når man er i Stavern. For de vil så gjerne klappe, og de vil så gjerne bevise at vi setter sånn pris på at dere er her. Da skal vi jammen gi alt. Og da klapper de, og da klapper de jo for hvert nummer, ikke sant? Og vi hadde jo kjørt denne forestillingen ganske stramt i Noresund. Hvor vi skal bare gå rett på. Det er ikke noe applaus, det er ikke noe dødpunkter, det er bare bang, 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 bang. Og så møter vi plutselig salen som vi da ikke hadde hatt mulighet til å øve i på forhånd. Knapt nok fått lyden på plass. Og så er vi liksom rett foran med publikum, 230 stykker i salen, med den lyssettingen. Og det var jo applaus, til og med når jeg kommer inn som Vegard, i lakk og lær, så er det jo liksom applaus, skjønner du? Men for all del, man må ikke, vi oppfatter ikke applaus som forstyrrende, sånn at ikke det misforstås. Kom igjen, nei. Vi justerer oss. Men Kim var inne på dette at sommershow, det er jo litt sommer for dere. Vi skal jo fortsette sommerpraten, men først må vi ha en liten pause. Vi er straks tilbake. Velkommen tilbake. Det finnes vel knapt noe bedre sted å snakke sommer på enn Stavern. Hva er sommer for dere? Sommer, det er jo så mangt for meg da. Det er jo stort sett jobbing, hvis du liksom tenker skuespiller eller er artist. De siste årene så har jeg vært pappa, jeg da. Så da har jeg på en måte vært mest å finne noen krabber og kose seg. Men det er mye, det er en jobbetid. Det er en jobbetid for de aller fleste av oss i hvert fall i vår bransje. Men får man sniken altså når man er to uker i Stavern og jobber? Ja, i dag så var vi først oppe klokka 7:30 og gikk en tur, spiste frokost. Og så gikk vi tur på krabbejakt. Så nå har vi liksom fått kartlagt noen viker borti her, Aida, og så dramatiserte vi da de tre bukkene Bruse med trollet. Og gjemte oss og koste oss. Men jeg skal jo ha barneforestilling her også, på dagtid fra nå den 18. juli. Og det er en barnetime. Så jeg skal jobbe ved siden av. Med mye jobbing, rett og slett. Ja, jeg har jo noen regninger som skal betales, så det er bare å brette opp armene og jobbe her. Og når du ikke kan levere bedre kritikk enn det du fikk her, så må du jammen med et skjerpe deg ut. Og nå snakker jeg til Jarl Goli. Blir det det samme for deg, Kim? Ja, det blir stort sett jobb. Jeg sitter jo mye i studio sammen med makkeren min, da, Jonny Olsen, og lager musikk da, med Purple Scream, som har da, det er en del av den musikken som du hører i stykket. I første akt. Ja. Det er tre låter som jeg har laget til denne forestillingen. Mm. Og de har urpremiere, har hatt urfremfølelse ja. I et sommershow. Det er vi veldig stolt av. Og det er altså, dette, hvis ikke da kritikeren har klart å få med seg det,
så sier jeg tilbake igjen neste gang, så gjør du bedre research, for jeg har også jobbet som journalist. Og han lokale journalisten som du vet dukket opp i første akt, han er med i hvert eneste program. Han er også fra Larvik. Ja, men nå skulle jeg snakke om sommeren min. Skjønner du? Det der gjør han hele tiden, bare tar over. Det får ikke han lov til, mannfolk altså. Nå skal jeg snakke om sommeren min. Sommeren min i Stavern. Sommeren min i Stavern, jeg kom her første gang i år 2000. Og jeg har vært her hver eneste sommer siden. Dette er, altså det, uansett hvor jeg har vært overalt. Ja, Afghanistan trenger jeg gjerne ikke nevne, sant? Nei, det er ikke noen plass man reiser til. Men, altså, uansett hvor jeg er, så er det her som er sommer for meg. Men jeg jobber hele tiden. Men det er her jeg henter kreftene til å jobbe. For resten av året så kommer jeg her og samler krefter og lader batteriene mine. Og det er folkene her og stemningen, ikke minst lyset her er bare helt fantastisk. Så her lader jeg batterier, og det er det som er sommer for meg. Det er å lade batteriene, men jeg jobber hele tiden. Men da med solen i ryggen og publikum i trynet. Når du skal snike inn en liten time som bare er å kose deg i Stavern, hva er det du vil gjøre da? Da spiser jeg. Jeg er glad i mat. Da går jeg bort på hjørnet her, og så går jeg bort til hun av vårrulldama. Og så får jeg noen vårruller, tre eller fire kanskje. Og så sitter jeg og gomler de mens jeg ser på alle skipene og båtene og så går forbi. Ja, det er det jeg gjør. Men dere to har jo også litt planer sammen fremover. Hva er det vi kan forvente av dere? Kan egentlig ikke forvente noe som helst. Nei. Men så får vi se hva vi kan forvente av oss selv. Men når dette her er ferdig, så får dere heller komme tilbake igjen og ta et intervju med oss. Og se hva vi har funnet på. For dette vet man aldri med Jalgoli. Det kan hende. Han sitter her og snakker flott om alle planene han har. Men plutselig så skal jeg love deg at det skjer noe helt annet. Kanskje jeg blir Eli i Portveien 2, hvem vet? Ja, henter kanskje jeg er den nye Eli? Henter han hjem. Altså, ja. Det er jo en forestilling som vi snakker om. Altså, første gang jeg traff Kim, jeg visste jo ikke hvem Kim var, jeg. Før jeg kjørte audition i Sandefjord. Fy! Ja, men det er helt sant. Altså, vi har altså ikke jobbet sammen før. Og jeg var i panikk fordi jeg hadde mistet en sangartist som ble syk. Og som måtte trekke seg. Og der står jeg alene og skal liksom, to måneder frem til premiere sommershow. Og der dukker Kim opp på audition og leverer listen. Uten musikere, men bare den rene, flotte dama hun er, med det trøkket hun har. Og da ble jeg bare slått ut. Det bare rant over for meg, så jeg sa at hun må jeg bare jobbe med. Og da blir vi enige at vi skal prøve å jobbe opp noe sammen. Og så tar vi steg for steg forsiktig. Og det vi har snakket om er forestillingen Når himmelen min griner. Men først skal hun gjøre Billie Holiday. Vi skal gjøre en forestilling i Drammens Teater den 16. august. Jonny skal vi ta vare på, vi skal ta vare på hverandre. Men selve innholdet skal vi i hvert fall være veldig forsiktige med å gå ut og snakke om på forhånd. Vi får se. Nå har vi fokus på sommershowet. Og du vet jo aldri hvor lenge man klarer å holde ryggen rak. Man kan bli sliten. Og jeg skal jo i gang med å danse og slå Carl Ivar Hagen, og det kan jo være seg selv ganske tøft nok. Du som har kommet i såpass form, så skal du i hvert fall ta knekken på han, skal du ikke det? Jeg må da kunne klare å slå Carl Ivar Hagen. I dans. Hva synes du om dansingen hans? Hva skal jeg si? Skal jeg si noe pent, eller skal jeg gjøre som han er journalisten og være ærlig? Du må være ærlig. Altså, jeg gjør vel ikke et inntrykk av at jeg skal være en danser i denne forestillingen? For å si det, han har en voldsom vilje til å være god. Så når han skal være med... En voldsom vilje til å være god til å danse, mener du? Ja. Ja, men der er vi i samme båt. For du har da jammen med vilje nok til å være god. Men hun er god. Jeg er ikke så veldig god på å danse, men jeg kan bevege meg etter musikk. Det er noe annet. Men den dansen som da Kim Fairchild og William Cooley Scott med bassgitaren gjør i andre akt, den må bare oppleves. Det er bare en nytelse, estetisk nytelse. For det må jo bety at du har god rytme i hvert fall, men har han? Jo da, han har god rytme. Terningkast 2. Terningkast 2. Terningkast 2. Men alt kan bli bedre. Alle kan bli bedre. Noen har jo et forbedringspotensiale, hvis de hadde vært skarpe nok, altså kloke nok. Men når du har to linser i tillegg som er minus 2,50, altså på hvert øye, og synger med den stemmen jeg har, og har den kroppen jeg har, 2 meter lang, og er allikevel fra Portveien 2, nei, terningkast 2. Nå har du allerede gått ned 13 kilo i forkant, og nå har du ikke begynt å danse ordentlig en gang. Ja da, ikke sant? Der har han vært flink. Og han får jo, jeg gir jo han der Jarl Gole litt pepper i showet her da. Han har jo stått frem i siden og hør, fordi han var jo nødt til å slanke seg, han var jo vrakpant. Han satt jo i sofaen som vrakpant og syntes nesten synd på seg selv. Men så gir han jo nå fullstendig faen, ikke sant? Og står på og har det gøy.
og er litt stolt av den gjengen han har med seg. Altså, dette ikke et show om Jarl Golis nesetipp. Det handler om å bygge livslyst som noe som skjer på gulvet. Og så får de som kommer ha det moro, rett og slett. Det jo derfor vi her. Og så det, i og med at du ikke fikk tatt med deg Eli denne gangen, så ville du gjerne invitere noen igjen? Altså, det i hvert fall en klar oppfordring fra Stavaren at de ønsker å se oss igjen med Eli. Så da får vi se hvor vi ender. Kanskje vi finner en eller annen plass her borte som kan ta oss imot et eller annet år. Om det neste år tror jeg ikke det blir, men kanskje en annen gang. Men kritikeren tar også imot med å åpne armer igjen. Ja, ja, ja. Og hvis han sportsjournalist og ikke har fått med seg fakta, altså det det som jeg litt opptatt av, at selv i vår verden så må vi prøve å gi hverandre den rausheten og respekten faktisk arbeid fortjener. Og det å få med hva Kim har gjort med både tekst og melodier i første avdeling, for det var den som ble kritisert. Og at vi hadde den dagen vi hadde, det var en flott stemning i salen. Men vi har ny premiere hver kveld. Dette ikke et statisk show som skrevet av Ibsen og som skal fremføres med en viss form for kontroll. Vi skal ha det gøy med publikum. Og det var første gangen vi opplevde hvor varmt dette publikum i Stavern er. Ja. Vi hadde ikke noen prøver på forhånd i Stavern. Og det ga oss vanvittig opptur, og nå kjenner vi skuldrene mye mer lavere. Og så er det bare å få folk til å komme hver bidige kveld klokka 8, unntatt mandag og tirsdag. Ja. Da har du altså 2 uker på deg til å få med deg den stemningen her. Det kan ikke slå feil det. Nå skal du straks få arven. Vi ses.